halv ni. Jeg har vært våken siden rett før halv sju, tror jeg våkna. Da våkna jeg for at jeg var helt sikker på at jeg hørte Mikkel, men det er bare ikke mulig, for han er, ikke her. Så hvis ikke jeg har fått skikkelig bra hørsel over natta, så var det bare noe jeg innbilte meg, eller så drømte jeg eller et eller annet. I går så redigerte jeg videoen som skal ut i morgen, altså onsdag, når dere ser den her. Det eneste er at jeg må få spilt inn en voiceover til en del av den videoen, og det tenkte jeg at jeg skulle gjøre på telefonen min, og så få bare lagt inn det, og da er den videoen klar. Vi, som sagt, skal ha mamma på overnatning her i dag, så jeg har lyst til å ha det klart til hun kommer. For da skal vi se på Heartstopper, og så skal jo jeg og Guro ha medlemslive klokka ni. Og så blir det nok ikke å, det blir til sikkert å gå og legge seg ikke så veldig lenge etter det. Hvis vi, det spørs hvor mange episoder av Heartstopper vi har igjen, for kanskje vi kan overtale mamma til å se et par episoder til etter livesendinga. Vi får se. Er jeg fryktelig rød på det kinnet, eller er det bare lyset som gjør det? Men ja, så jeg tenkte jeg skulle fullføre den videoen nå ved å spille inn voiceoveren, og så kanskje jeg blir ferdig med det før Guro i det hele tatt står opp. Guro liker best å dusje på kvelden. Sjampoen vår... Ok, da begynner vi på nytt. God morgen! Klokka er... I don't know. Men jeg våkna halv ti. Jeg våkna ti på åtte i dag. Jeg sovna før tolv i går, for jeg så på ASMR-en jeg hadde lagt meg. Og det hjalp. Da sovna jeg før tolv, og sov til ti på åtte. Det var veldig deilig. Det var også litt deilig å ikke sove alt for lenge i dag. Så... Jeg sov til ti på halv sju. Ja, ikke sant? Så, tjoho. Nå driver vi å gjøre oss i stand. Vi har tenkt å dra på et lite eventyr i dag. Vi skal på Ski Storsenter, fordi der har de julepynt på Søstrene De Grene og TGR. Ja. Nei, Flying Tiger, jeg husker aldri hva. Flying Tiger heter det nå. Ja. Så det har vi lyst til å dra og se på. Fordi det er sånn vi er, folkens. Jeg vet, vi filmet jo innkjøpsvideoen i går, så det vi, hvis vi eventuelt finner noe, la oss være ærlige, vi kommer helt klart til å finne noe, så viser vi det eventuelt frem i vloggen. Og så, ja, så dere skal få se det. Jeg er også på utkikk etter ting jeg og mamma trenger for å lage krans. Vi lager det hvert år i Vlogmas. Jeg er også på jakt etter et skilt eller et eller annet koselig som jeg kan ha på, som vi kan ha på utsiden av ytterdøra, holdt jeg på å si. På ytterdøra, bare på utsida. For jeg har lyst til å pynte opp noe der også. Vi skal jo ha det gelandere rundt, men jeg har lyst på noe på selve døra. Så vi får se hva vi finner. Jeg føler at de har et sånt koselig skilt eller et eller annet, enten på Flying Tiger eller på Søstrene De Grene. Og så kommer jo mamma og skal sove her i natt. Så vi skal ha pizza party, som vi kaller det. Vi skal også filme i hvert fall en TikTok som skal ut, eller TikTok og Instagram da, som skal ut i desember. Vi legger jo ut juleinnhold på TikTok og Reels også, som er i tillegg til på en måte bloggmessen og sånn. Det har liksom ikke noe med hverandre å gjøre. I går så fikk vi Pia, hva er finalized på norsk?
I går så fikk vi finalized de siste detaljene om et nytt samarbeid. Så det kommer etter hvert. Det er ikke på engelsk. Det er på norsk. Det er bare Guro som ikke husker norske ord. Finalized. Altså slutt. Slutt. Nei, det står helt stille for meg. Så, tjo! Jeg får Google Translate etterpå. Jeg er sikker. Mhm, bra. Ferdigstilt. Ferdigstilt. Eller avsluttet. Det er ikke avsluttet, men ferdigstilt. Noen detaljer om et nytt samarbeid. Der har vi det. Hjelpes meg, altså. Men ja, så nå skal vi bare kle på oss. Jeg skal ordne meg litt på håret. Og så skal vi kjøre og gå. Skal lage meg en kaffe og ta med meg i bilen. Bare vente på at den der slutter å lyse rødt og begynner å lyse grønt i stedet. Men noen ganger når jeg står her og venter, så føler jeg at det tar en halv evighet. Vi er klare til å kjøre. Antrekket mitt i dag. Kaffen er med. Og Guro hadde ikke tenkt å ta med seg jakke, men det skal jeg. Jeg er ikke dum nok til å dra, men kanskje jeg skal bare ta på meg den college-jakka, på en måte, den svarte. Det tror jeg holder, for vi skal være inne. Vi kom hit ved siden av bilen, og ikke lenger, for Guro hadde ikke tatt med seg bilen nok her, og da er det litt vanskelig å komme seg inn i bilen, da. Men hun er og henter nå, og så kan vi kjøre av gårde. Vi er fremme, har parkert. Guro brukte som vanlig litt tid på å parkere når det er mye ledige parkeringsplasser, så klarer ikke helt Guro å bestemme. Det blir for mange valg, rett og slett. Ja da. Men det var sånn. Nå har vi parkert. Jeg må legge ut dagens TikTok før vi går inn, for det har jeg helt glemt å gjøre. Det var jo liksom, planen min var jo å gjøre det når vi satte oss i bilen, men gjorde jeg det? Nei da. Så går det. Fy Gud. Skal ikke skryte på hvor god hukommelse i hvert fall. Nei. Sånn. Og så må jeg bare huka der, huka der. Skal du ha den på Instagram også? Jeg vet ikke. Der, og så bruker vi nesa. Guro filmer TikTok. De har fått julepynt. Altså sardiner på juletre da, når vi har det. Men hot chocolate. De her har vi blitt tipset om. Åh, de var fine. Jeg føler at vi må ha ett. Men hvilken? Ja. Vi har kjørt inn på parkeringsplassen på Bauhaus. Vi leter etter noen grønne greier som Guro og mamma kan bruke til kransen. Ja. Og det som sto meg og Guro var Bauhaus eller plantasjen. Vi skal ikke ha noe levende nå, det skal liksom være falskt, men vi kommer liksom ikke på noe annet sted som kan ha det. Og så fant vi ut at vi kjører jo forbi Bauhaus på vei hjem fra ski, så da kan vi like så godt stoppe innom her nå, og så sjekker vi, og så hvis vi ikke finner her, så får vi sjekke i Moss på plantasjen. Problemet er jo sikkert det at Bauhaus har jo sikkert satt ut julepynten, så vi må se på det også. Jeg sendte ikke Petty Snap. Jo, det gjorde han! De har satt... De har satt opp. Nå går vi inn, folkens. Vi kan ikke sitte her. I'll never cool down, always being in.
Ja, for det er noe sånt jeg tenkte. Ja. Veldig hemmelig om mine koster. Vi var innom Robin på jobben hans, og de hadde det juletreet her på tilbud som jeg syntes var så utrolig fint. Og så hadde jeg lyst til å ha det på skapet her sammen med de husa. Vi har også kjøpt et par hus på Søstrene Grene i dag, som jeg skal vise rett på, men Guru skal bare få filmet en innkjøpsvideo til TikTok med det. Så derfor setter jeg det ikke på plass enda. Men jeg synes, for det første synes jeg det passer, fordi det er litt sånn i samme høyde med nissen. Og nissen skal jo også stå her, selv om han er like høy som husa da. Men hvem vet hvordan nissen egentlig ser ut? Så jeg har ikke helt bestemt om hvordan jeg skal sette det opp, men jeg må se det sammen med de husa som vi kjøpte på Søstrene Grene. Og så tror jeg kanskje jeg har lyst til, hvis blomsterbuketten står i hjørnet der da, og så sette det nesten som en slags litt sånn liten landsby-ting på hjørnet her. Og da vil jeg ha et juletre som da kan stå sammen med nissen. Det er ikke sikkert det her er akkurat sånn som det kommer til å stå, men det er sånn jeg har satt det foreløpig. Jeg og Guru kjøpte de to husene her på Søstrene Grene i dag. Det hvite huset tror jeg ikke vi kommer til å pakke ned sammen med julepynten, for det er jo helt hvitt, så det kan stå oppe hele året sammen med det blå. Men de to blir mer julepynt, så de skal bare stå oppe. Jeg holdt på å si jul da, men det er jo lenge til jul. Men de kommer til å høre mer til julepynten da. Da sier vi takk for i dag. Guru skal få redigert vloggen før hun kjører for å hente mamma. For når mamma kommer så blir det bare middag og heartstopper og så livesending etterpå. Så det er ikke så veldig mye å vlogge. Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så snakkes vi i morgen.